Nei, det er ikke bra at stemme høres teit ut. Du har jo lyst på kul stemme, sant? Lyst på stilig stemme. Og når du er mann, sant, så kan det være heldig å falle for en dame med litt sånn mørk sensuell stemme, sant? Eller du kan falle for en dame med litt sånn lys sensuell stemme, sant? Jeg har jo en kone med litt sånn spiss sensuell stemme. Litt sånn sirkelsag sexy. Men det er jo en veldig praktisk stemme, sånn at du hører han godt. Da kan jeg ta seg til dekk på bilen min. Ja, det kan jeg gjøre. Jeg må i hvert fall ut en tur uansett, sånn. Men dere kan prøve å se min kone av og til på TV. Hvis dere kan se min kone på TV, så kan dere prøve å mute. Det går faen ikke. Neida, hun har en unik stemme, og det skal vi. Den er spesiell. Men sånn sett, så alle stemmer unike. Sånn stemmer vår er jo som et fingeravtrykk. Dette vet jo til og med kriminelle, sånn at norske raner, for eksempel de raner banker, så løper de inn, og så gjør de ofte om stemmen sin, sånn. Ofte så snakker de engelske brokken for å forvirre politiet, sånn. Det er veldig for norske raner, altså bare gjør sånne pittesmå dialektiske forandringer for å forvirre politiet. Løper inn og sier, om du kan putte penger i posen, altså vi kjøler etter. Politiet bare, hæ? Faen dialekt for det. Må inn med sånn språkekspert. Ja, vi har hørt han startet setningen med om noe som skulle tilsi Rogaland. Men samtidig så sier han kjøle. Da tenker han Møre og Romsdal. Jeg tenker Tomrefjord og tenker Storgata 12. Inn heisen opp i andasjen til venstre. Der sitter han. Veldig få norske raner som legger inn tale feil for å forvirre politiet. Det er jeg, Edgar. Legger inn stamming. Der kom politiet. Hva faen? Faen, skutt at lesbi. Faen. Jeg skal ikke tulle med stamming. Visste dere at en av verdens mest kjente stemmer tilhører en person som stammer. Stemmen til Darth Vader tilhører en fyr som heter James Earl Jones. Og han stammer. Veldig bra at han klarte å levere og stammer akkurat på opptak der. Det hadde ikke vært så mytisk hvis Darth Vader stod da. Luke, I'm your... I'm your... Don't go, this is important. I'm your... Who's your daddy?